ja, på vei til... Ja, vi på vei til TV. Første TV-intervju til Løkke. Blir spennende. Ja, da jeg fikk telefonen fra MTG, så tenkte jeg... Thomas og Harald, klarte ikke å dyse allerede. Altså, det ikke TV1, TV2. Det ikke TV3 og TV4. Det ikke TV5 og det ikke TV6. Så det må da være TV7. Men det ikke TV7, det TV8. Det har ikke jeg hørt om før, for å være helt ærlig. Ja, ja. Og dette her TV8 Follow, ikke sant? TV8 Follow, så ja. Det faktisk lukket. Ja, men jeg håper ikke at det TV8 i Follow. At det faktisk en TV3 i Follow som foran. Ja, men du skjønner jeg mener. Jeg skjønner ikke. Men vi tar det for god fisk, så ja. Vi bare drar ned og satser på at dette Norges ukrone CNN, hva skal jeg kalle det. Du kan fortsatt si at det TV-intervju. Ja, absolutt. Resten blir sånn, ikke sant, detaljer da, spør du. Ja, vi har regi. TV8 her et eller annet sted. Jeg ser, det ikke sånn svart CNN-skilt. Altså, jeg ser på meg TV-stasjoner har sånn svær skilt da. Kjør bort til det skiltet der. Ja, ja da! Empo TV Follow. Dette ikke dumt det her, altså. Her skal vi på intervju. Herlig, det blir moro. Det blir moro. Jeg gleder meg. Ikke vær så arrogant som du pleier å være. Ja, jeg skal prøve å oppføre meg. Og ikke le så jævlig høyt. Jeg skal oppføre meg. Vi hadde kanskje undervurdert det der, Småland. Det hadde vi ikke. Nei, du hadde ikke det, nei. Nei. That's a. Jeg synes det var dritfint her, da. Like we always do with this time, I go for mine, I get to shine. Now throw your hands up in the sky. Du har gjort deg klar i sofaen allerede. Ja. Ja. Jeg har fått på skjermen, takk. I'm skin on the TV, mama. I'ma push it down. Hey. Det liksom de første, det vi veldig, veldig stolte av. By og Rønning, veldig morsomme gutter. Ja, kult. Ah, nesten ikke morsom som oss. Jan Fredrik JFK. Karlsson. JFK. Det Christer Falk. Han synes vi en egen penny. Så det ganske mange kule. Men det best, like a strap. Å, herregud. Du kan jo selge den veggen her på eBay for millioner om et par år. Ja. Så her har du liksom badass Erik med liksom... Og så har du litt med liksom... Skyen! Goa skyen! Det kan være skyen! Jeg har satt med klem! Ja, med den stabber! Ja, det var det. Tommy, kollegaen vår, Tommy! Ja, Tommy Fredag, ja! Ja, MTG, ja! MTG, ja! Men, ja... Skal jeg spørre for deg, Skyen? Har Erik Chris vært her? Har de... Har de vært her og sittet i samme sofa som meg? Ja, nei, altså har de det, altså jeg vet ikke. Nei, Eli og Chris har ikke hørt det, vi har prøvd da. Mm. Så vi får den hit. Hvorfor ikke? Fordi jeg ikke skulle som dere. Ja, det faktisk grunnen. Det grunnen. Så da hørte dere det. Ja. Jeg synes det var så hyggelig at du fikk lov til å komme hit, da. Ja, veldig hyggelig at dere ville komme. Ja, men ja, faktisk, det var veldig hyggelig her. Vi veldig glad for det. Vi veldig glad for at du fikk komme. Alle glade. Ja.